Fiolinbygging for meg betyr jo å få lov til å drive med noe jeg brenner for, og en sterk lidenskap og interesse, som jeg på en måte har gjort til mitt levebrød. Og det føles jo... Jeg føler meg privilegiert. Så det er jo et godt tegn, da, at jeg trives med det. Kort fortalt så startet jeg som 17-åring, tilbake i 1993. Bygde min første cello. Det var en ganske sånn bratt læringskurve. Jeg kjøpte bare en bok som sto «Hur bygga en fiol», het den. Og så kjøpte jeg materialene i en forretning her i Oslo, og satte i gang. Og det startet en gnist eller en interesse, da. Fordi at jeg alltid har vært glad i å bruke hendene mine, og så spilte cello siden jeg var liten. Så da fant jeg liksom ut at jeg hadde lyst til å prøve å gjøre dette til yrkesvei, og reiste da til Italia. Cremona, fiolinens fødeby, og var der fra 2000 da, fra 1995 til 2000. Så begynte jeg her, etter verkstedet på Adamstuen. Her har jeg vært i 23 år. Målet mitt er jo, og har jo hele tiden vært, at jeg skal være en av de mest tonangivende fiolinbyggerne i Nord-Europa. Det føler jeg er på god vei, eller jeg har klart. Det blir jo definisjonsspørsmål, da. Det kommer an på hvem du spør. Men jeg føler i hvert fall at jeg er kommet dit hvor jeg ønsker i dag. Og jeg er veldig sånn fornøyd med hva jeg har oppnådd. Og så håper jeg selvfølgelig at de neste 20 årene skal bli like bra eller enda bedre. Perfekte ting i mine øyne er kjedelig. For at hvis du ser på ansiktet til et menneske, så er jo ikke de to halvdelene like. Vi er ikke symmetriske. Og det er noe av det som skaper litt sånn, som gjør det spennende, da. Og sånn er det med instrumenter også. Man skal på en måte se at det er laget for hånd. Men det er klart, jeg har veldig høy standard når det gjelder liksom det håndverksmessige. At liksom det er relativt nært perfekt, da. Men du fordrer jo bare at du er tålmodig, da. Kanskje mer det der, sånn. Og at du har en slags visjon om hvor du vil. Jeg er i stedet midt imellom en håndverker og en kunstner. For at jeg forvalter en tradisjon. Jeg kan på en måte ikke gå for langt unna tradisjonen, som er 500 år gammel. Men jeg prøver samtidig å fornye det i min retning, da. Ikke sant? Og det er på en måte kunstdelen av det, vi skal kalle det. Ikke sant? Hvor du må være kreativ og tenke selv. Jeg føler meg mye friere som kunstner når jeg får lov til å liksom skape noe helt fra begynnelsen, som er mitt eget. Hemmeligheten skal være en hemmelighet, da. Det er liksom å tilpasse deg det trestykket du har mellom hendene til enhver tid. Og det er jo forskjellig, selv om det til og med kommer fra samme trestamme, så vil jo det variere ørlite grann fra emne til emne. Og da er du nødt til, hvis du skal være en bra fiolinbygger, så må du klare å tilpasse deg. Jeg føler meg ikke hverken ensom eller alene. For det første så har jeg valgt å ha et verksted som ligger ved fortauet, så jeg føler meg på en måte som en del av lokalsamfunnet, da. Og så får jeg jo musikere innom noen ganger, og så hører jeg på musikk absolutt hele dagen, så det er liksom, jeg trives godt.